Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Nå skal vi se på mellomkrigstid i Norge, og spesielt da kan si, arbeiderbevegelsens klassekamp, og hvordan da de borgerlige partiene og den borgerlige bevegelse forsøker å demme opp for denne klassekampen. Vi kan gjerne si at det er jo en kamp mellom det røde og det blå i norsk politikk. Og dette er jo med bakgrunn i disse verdenskrigene og hvordan disse fredsslutningene, og for så vidt også hvordan Norge blir påvirket da av Første verdenskrig. Og det handler også om ulike ideologier, mer liberale og konservative ideologier mot mer sosialistiske og også utfordringene innad i arbeiderbevegelsen mellom kan si, reformer som virkemiddel og revolusjonære virkemidler. Det vi ser som følge av Første verdenskrig er en radikalisering av arbeiderbevegelsen. Altså, krigen i seg selv den gjorde at staten fikk en mer sentral rolle. Og kan si, de økonomiske betingelsene som kan si, det å være et nøytralt land da, i verdenskrigene, det gjorde at det ble større økonomiske forskjeller. Altså, folk som spekulerte på børsen hadde gode tider, mens krigens grusomheter og kan si, varemangelen skapte jo da større økonomiske forskjeller i Norge. Og i tillegg så fikk jo også de ulike arbeiderpartiene i Europa, de fikk en stimulans gjennom da den russiske revolusjonen. Og målet om en mer rettferdig fordeling av godene da i samfunnet. Og en sentral aktør er da, han dere ser til høyre her, Martin Tranmæl, som på en måte bidrar sterkt sammen med andre da, til å dreie skal si, det norske arbeiderpartiet inn i en mer radikal, og kanskje at man i hvert fall har synspunkter om revolusjonære virkemidler. Ja, diskusjonen i Arbeiderpartiet da, i 1918 og de første årene etter Første verdenskrig er, altså skal Stortinget måtte være kamparena for politiske reformer, altså en mer sånn sosialdemokratisk vei inn til makt og innflytelse, eller skulle man på en måte inspireres av den russiske revolusjonen og forsøke å nedkjempe borgerskapets makt over produksjonsmidlene og på en måte ta makten gjennom kan si, revolusjonære virkemidler. Spørsmålet er jo for så vidt, var det, eller foregikk det da en revolusjon i Norge, eller var det i hvert fall et forsøk på revolusjonen? Nå kan vi kanskje få strekke oss til at det fantes i hvert fall holdninger inn i arbeiderbevegelsen, eller deler av det da. Og på landsmøtet i 1920 så vedtok da Arbeiderpartiet med flertall at de ville legge hele samfunnsmakten i hendene på de revolusjonære krefter og dermed avskaffe det politiske demokratiet. Ifølge Øystein Sørensen så er det på en måte så langt man kommer uten å for så vidt gå til handling. Fordi revolusjonen kom aldri til Norge. Det forble på sett og vis retorikk eller slagord. Og mye av det handler faktisk om det som skjer i Norge. Altså uten Arbeiderpartiet ved makten så kom det til en 8-timersdag. Og man fikk også til en ny valgordning som på en måte gjorde mandatfordelingen til Stortinget langt mer rettferdig. Og det her kom Arbeiderpartiet til gode. Så du kan si det skjer noe også inne i det Norge som kanskje demper de revolusjonære kreftene. Men retorikken, både på høyre og venstre sida, og spesielt da under konflikter, så ble disse skillene ganske tydelige mellom på en måte en arbeiderbevegelse som kjemper for klassekampen,
mens de borgerlige partiene er mer, kan si, nasjonalorienterte og ønsker å bekjempe denne, kan si, denne utviklingen, da. Her ser dere en karikatur om revolusjonen til høyre her. Og det er tranmel i midten der, som på en måte de går i takt. Og gjennom hele mellomkrigstida så de borgerlige partiene på denne arbeiderbevegelsens vekst og på en måte politisk agenda med stor skepsis. Nå skal vi se spesielt på arbeiderbevegelsen og Arbeiderpartiet. For det foregår en utvikling gjennom mellomkrigstida. Skal de velge på en måte reformer som virkemidler, altså det å søke makt og reformere i flertall på Stortinget? Eller, som det ble sagt her, eller er det sånn at man må gjøre revolusjon og på en måte motvirke mer eller mindre da det borgerlige demokratiet som Norge hadde? Som sagt, første verdenskrig, da skjerpes motsetningene. Den russiske revolusjonen er da på en måte én vei å gå for den norske arbeiderbevegelse, eller skal ting bygge på folkestyret, altså Stortinget. Og du kan si at du får en splittelse i arbeiderbevegelsen. Altså, først så er det sånn at Arbeiderpartiet blir en del av Komintern, som er da på en måte internasjonale kommunistpartier som forsøker å for så vidt spre revolusjonen. Det er jo for så vidt styrt av Moskva og Sovjetunionen etter hvert. Arbeiderpartiet er medlem i 3 år, men velger å gå ut. Mens det er noen, kan si, Moskva-tro og lojale som danner et nytt parti, som utgår da fra Arbeiderpartiet og danner NKP. Mens også den, kan si, høyre sida, de som er mer sosialdemokrater, de splittes også fra Arbeiderpartiet i 1921 som følge av denne kominternordningen, da. Så det finnes faktisk 3 partier fra 1923 så finnes det 3 partier som på en måte utgår da fra Arbeiderpartiet. Men vi kommer senere, og for så vidt også hele mellomkrigstida preges jo av alle av en, kan si, en økonomisk politisk krise. I 1927 så gjør Arbeiderpartiet et bedre valg. Og disse sosialdemokratene, de kommer nå tilbake til partiet. Nå er i hvert fall høyres i Arbeiderpartiet forent. Og så får man da en politisk krise i 1928 som på en måte tvinger fram at kongen må utnevne da en Hornsrud-regjering. Den sitter i veldig kort tid, vi snakker uker, før den blir felt. Men det er liksom det første anslaget til makt hos Arbeiderpartiet da, i regjeringsposisjon. Senere så skjer det en endring. Det skal vi komme tilbake til i en annen video. Men i 1933 så endrer Arbeiderpartiet kurs og blir et reformistisk parti. Og da handler det om å være, kanskje, henvende seg til hele folket, og ikke kun den, kan si, arbeiderbevegelsen og denne sterke fokuseringen på klassekampen. Men det handler også om at det er et parti, en nasjonal samling, som nå blir dannet, og arbeiderbevegelsen er jo redd at det som skjedde i Tyskland skal skje i Norge, at arbeiderne også vender seg mot fascistiske partier. Nå skal vi se spesielt og generelt på den økonomiske krisa i mellomkrigstida. Og vi skal se litt grann hvilke utslag dette får for landsbygda, som mange bor på, men også i byene. For det er litt forskjell på hvordan det slår ut, denne økonomiske krisa. Men det som på en måte er utgangspunktet, er at
Krigen har jo skapt varemangel, og når det blir fred, så skjer det en rask høykonjunktur og stor etterspørsel etter varer. Men det som skjer nå, er at den stopper opp. Men på landsbygda så er det jo mange bønder da, som tar opp lån for å måtte modernisere og på en måte øke produksjonen. Problemet er at fra 1920 så synker etterspørselen. Og kan si, 20-årene regnes som på en måte en vedvarende økonomisk nedgangstid. Og det er klart, når det er krise, så får på en måte mer radikale krefter da, oppsving, fordi de kommer med enkle løsninger på de utfordringene som man har da. Men det vi ser, og det her rammer jo da disse investeringene, altså vi får da det vi kaller en deflasjon, altså det motsatte av inflasjon. Og i løpet av 13 år så ble prisene, altså for eksempel i hva bøndene fikk betalt for produktene sine, de sank da med 67%. Og det samme gjelder jo inntektene eller lønnene. Så dette er jo en tid hvor ting, kan si, prisene synker, men det er klart det er også store konsekvenser. For eksempel bøndene som har da tatt opp lån, de er nå, lånene forblir det samme, men inntektene til å betjene lånene er jo langt vanskeligere. Og det vi ser er det vi kaller tvangsauksjoner. Og ca. 50 000 norske gårder ble lagt ut for tvangssalg. Så det betyr at de blir tvunget til å selge. Det er klart, det gjør jo at folk må gå fra gård og grunn, som det heter. Men du kan ikke altså si at moderniseringa konkurrerer ut på sett og vis da mindre gårder. Også, så det var nok noen gårder som måtte allerede stor forfall, men det er det som preger landsbygda, det er disse tvangsauksjonene. I byene så er det arbeidsløsheten. Altså, det er veldig store konjunkturer, det vil si altså, ledigheten øker, og så er det arbeid. Altså, lite stabil utvikling. Og dette får konsekvenser fordi vi har ikke noe trygdesystem å snakke om. Altså, blir man arbeidsledig, så har man ingen inntekter. Og man har heller ikke noen sånne klare avtaler, eller det vi kaller hovedavtale. Det kommer seinere i arbeidslivet. Og det er klart at dette blir veldig synlig, konfliktene, altså gjennom da ulike streiker og lockout, da, som er at arbeidsgiverne stenger arbeiderne ute fra arbeidsplassen. De blir på en måte kollektivt sagt opp. Og i nøden så er det jo mange da, som tyr til streikebryteri, og da bryter man på sett og vis da med fagforeningers ønske om å være lojale i kan si, konflikter da med arbeidstakerne. Og det her fører til sosiale problemer. Det er kanskje det som er i hovedsak kan si, byenes problemer. Og det er klart, når man ikke har lønn, og mannen er hovedforsørger, og alkohol er tilgjengelig, så er det nok det som på en måte preger og plager arbeiderfamiliene da, gjennom 20-tallet og for så vidt også 30-tallet. Så det er et stort problem. Og det er klart, behovet for å rydde opp, handlekraftige ledere som løsning, altså noen som vil løse problemet, altså de finnes både på høyre- og venstresida i norsk politikk. Og det er de borgerlige partiene, altså gjerne altså i mindretall, men også det er de borgerlige partiene, høyre, venstre og flere, som styrer Norge i mellomkrigstida, i hvert fall i store deler. Og de hadde en sånn klokketro på at markedet skulle regulere seg selv, og staten som aktør skulle være minimal. Og det er klart, dette her bød jo på nye problemer etter hvert som krisene kom.
Det norske borgerskapet på en måte oppfatter som en sånn revolusjonær trussel, det skaper kan si, iallfall ønske om en sterkere borgerlig front på tvers av de borgerlige partiene. Og det handler om, at arbeiderbevegelsen den er da fokusert på klassekampen. Og er kanskje ikke like lojale til det norske, eller Norge, eller nasjonen. Og lenge var nasjonale spørsmål for arbeiderbevegelsen synonymt med et borgerlig forsvar av overklassens interesser. Så de var kan si, mer internasjonalt orienterte, arbeiderbevegelsen, og feira 1. mai. Det var en langt viktigere dag enn 17. mai. Og dette her blir også sånn kommentert og skrevet av mer radikale arbeiderpartifolk, som Martin Tranmæl, som skriver at eller om sånn foraktelig da, om borgerskapets karnevalpatriotisme og 17. mai som portvinenes og sherryhyllenes dag. Men også dikteren Arnulf Øverland sier noe sånt som «Stryk kristenkorset av ditt flagg og heis det rent og rødt». Altså han mener jo at når det norske flagget er på en måte favoriserer og på en måte egentlig bare et flagg for overklassen. Han er jo også ateist og kan si ønsker da arbeiderbevegelsen at den skal lykkes da med sine krav. Og det er klart, denne konflikten da, den får jo en reaksjon fra høyresida. Og det som skal bli, kan si, et forsøk da på å forene dette, det noe som kalles Fedrelandslaget, som er en organisasjon som forsøker å forene borgerlige verdier og bekjempe da det de ser på som den internasjonale kommunistiske fare. Og på sine eldre dager så er Fridtjof Nansen, altså nasjonalhelten vår, han blir på en måte regna eller ønska som bevegelsens høvding. Altså de bruker blant annet Stiklestad som sånne dager hvor de på en måte glorifiserer det norske da, og det norske enhet. Han skal ha uttalt i 1928 noe lignende, altså en nasjonal reisning måtte komme innifra, fra folket selv. Selv det gull heves som ligger dypt inne i folkesjelen. Altså, man må stå imot da denne arbeiderbevegelsens, i hvert fall den revolusjonære delens, krav om altså et annet samfunn enn det som han står for, da. Han dør jo i 1930. Men Fedrelandslaget er aktive også på 30-tallet. Og blant Fedrelandslaget og andre mer noen høyreorienterte bevegelser så fantes det krefter på høyre fløy som kanskje ikke var så sentrale, men likevel kan si at det som er felles for dem, at de er villige til å se litt på det parlamentariske systemet, for de mener det er ineffektivt. Nansen skal også ha uttalt en gang at partihjernen er råtne, og at parlamentarismen på en måte hindrer en sterk kan si, regjeringsmakt, da. Så felles for dette her er jo da at altså det er en felles kamp mot da den revolusjonære arbeiderbevegelsen, men også en sånn forsvar og en glorifisering av nasjonale verdier, et fokus på forsvaret og fedrelandet. Og Fedrelandslaget, her ser dere en plakat foran et valg, hvor da de ønsker å på en måte samle nordmenn da, om denne bevegelsen og hindre at Arbeiderpartiet kommer til makta. Det er et forsøk på å forene, og en tanke om at Høyre, Venstre, Bondepartiet og andre borgerlige partier, de må da samles i mye større grad
for å være bedre rustet da, mot det de så på som det kommunistiske Arbeiderpartiet. En gruppering som prøver å på en måte sno seg litt da, på dette, denne borgerlige mistilliten, det er da partiet Nasjonal Samling som blir stiftet 17. mai 1933. Dette er da like etter Hitlers maktovertagelse i Tyskland. Og nå ser vi kan si, en mer fascistisk variant av denne høyre nasjonale kan si, logikken. Da. Fordi nasjonen ble sett på som en organisk enhet, og da nærmer vi oss kan si, fascismen. Og det som Nasjonal Samling og Vidkun Quisling, da, det er på en måte å mer eller mindre fjerne partiene og på en måte gjennomføre en nasjonal revolusjon i Norge, altså tilsvarende det som skjedde i Tyskland og Italia. Så det var inspirasjonen var helt tydelig. Og de snakker om at altså det skulle være en revitalisering av den åndelige og nasjonale reisning mot både det liberalkapitalisme, altså de er jo på en måte, mener jo også at det borgerlige samfunnet har feilet, og da hvor da markedskreftene løper fritt. Men det er jo for å hindre den internasjonale kommunismen også da, som er hovedanliggende. Så her ser dere noen unggutter og en dame som står i forbindelse med et valg i dette her i Oslo, og som på en måte reklamerer da for Nasjonal Samling. Men man kan kanskje si at Nasjonal Samling ikke passet helt inn i Norge, altså tilsvarende det som skjedde i Tyskland. Og de fikk ikke stor velgeroppslutning. Altså, de fikk aldri stortingsrepresentanter inn på Stortinget. Så de var på en måte et marginalt parti. Og det er først ved hjelp av de tyske okkupantene, da 9. april 1940, at Nasjonal Samling fikk en betydning i norsk politikk. Hvis dere ønsker mer fordypning, og her er noen filmklipp som er tilrettelagt for NRK skole, så foreslår jeg at dere søker eller klikker på disse lenkene her hvis dere har tilgang til det. Eksempelvis er det en generell klipp om kan si, mellomkrigstida i Norge, og så er det da Martin Tranmæl og hans kan si, eneste opptak som er av han. Men også forklaringer for de som valgte Fedrelandslaget, og hvem var det som da ble medlem av Nasjonal Samling før krigen. Dette er kanskje de viktigste spørsmålene i denne leksjonen, altså problemstillingen som hvorfor ble Arbeiderpartiet et revolusjonært parti ved inngangen til 1920-tallet? Altså prøv å forklare det. Og hvorfor fantes det mer sånne antiparlamentariske strømninger i Norge i mellomkrigstida? For så vidt på høyresiden, men også på venstresiden. Altså hvor, da snakker vi om de revolusjonære som ønsket å måtte fjerne demokratiet, fordi de mente det var hemmende for utviklingen.